Jeg tror dere at Den hellige ånd må fornye den første troens ånd i våre menigheter. Det er noen som maler Satan så stor at jeg nesten blir motløs. Han går rundt og myrder, stjeler og ødelegger. Han angriper Israel, menigheten og ekteskapene, og det er mye annet han gjør også. Men jeg må minne djevelen om, jeg kjenner en Satan som har seiret over ondskapens ånde her, og hans seier er min seier, og hans salvelse er min salvelse, og hans karakter er min karakter, og hans nåde er min nåde, og hans oppstandelse er min oppstandelse, og hans tanker vil jeg tenke, og jeg har tatt opp et sverd, dere, og det sverdet er ikke bare gode gjerninger, men sverdet er hele Guds råd til frelse. Det er tro, og den gir deg innsikt, og den gir deg forstand, og du begynner å skjønne åndelige ting ved å begynne å tro på Guds ord.